Som du ser, Åråsen bader i sol. Kanarifansen gjør seg klar til badetur til Fredrikstad i morgen. Spillerne kommer snart ut på banen for å foreta sin siste trening før kampen. Siste rykte vi fikk før vi gikk ut hit i dag var at Arild Sundgård dessverre ligger hjemme med halsbetennelse og usikker før kampen i morgen. Det blir spennende å se om hva Arne vil gjøre med det. Har vi noen spisser vi kan sette på som erstatter Arild? Har Mifsud blitt spilleberettiget? Tiden vil vise. Vi har nå med oss Arild Myklebust, en av initiativtagerne bak LSK-kaféen, som foregår under lørdagstreningene her på Åråsen. Og Arild, vil vi si at LSK-kaféen har vært en ubetinget suksess fra første dag? Ja, det har vært, litt skiftende oppmøte, men fast kjerne på rundt 40 stykker som bruker kaféen. Ja, det er ikke bare de vanlige Kanarifans, men det er også investorer og litt presse og litt sånn også. Ja, det er kanskje det som er spesielt med Lillestrøm, at vi har fra P. Berg til ungdommer nede i 13-14 år som bruker kaféen, da. Sammen faste kjernen, kan du si. Så det er litt forskjellige folk som kommer med ungene sine, og så det har fungert bra. Lillestrøm skal forsøke seg på en øvelse som Arne antageligvis har hentet fra en Nike-reklame med Brasil. Lillestrøms versjon er, som dere kan se, vesentlig dårligere teknikk. Vi står her nå på lørdagstreningen på Åråsen og har fått med oss Peter Werni. Peter, regner du med at du spiller i morgen? Vanskelig å si. Vi har ikke fått noe lag og ikke noe tropp, men jeg håper jeg spiller. Mer kan jeg vel ikke si. Mange mål har du i liksom, tror jeg, nå? Hvis du teller seriemål, så har jeg 4. Og cup? 1 cup og 1 i Intertoto. Det er det mange som ikke vet. For det var mitt aller første mål for Lillestrøm, Intertoto. Borte mot Kaunas, var det vel? 6 mål i drakta. Totalt, ja. Lillestrøm har jo som kjent hentet en ny spiss fra Malta, spiller på det maltesiske landslaget, og heter Michael Mifsud. Han er ikke her i dag for å ordne opp i noe rot med noe spillberettigelse fra klubben sin på Malta. Noe nytt i den saken? Det er jo som en veldig spennende spiller. Hva vil du si av hans store forskjell som fotballspiller? Ja, det er hurtigheten. Han er sterk i kroppen til å være så liten, og bra med begge veiene, godt tilslag. Han er jo ikke en typisk Lillestrøm-spiller, 1,64 høy sist du at han er. Det er jo ikke akkurat det vi er godt kjent med her på Åråsen, av lave spisser. Nei, det er jo bare Stakke da, som var i 96 han gjorde det bra her, så det er vel det eneste du kan sammenligne med, men det er jo bra å ha en, det er jo skikkelig sånn bakromsspiller, så det tror jeg kan bli hit også. Jeg står her sammen med Mato Grubesik, og Mato, Ari Sundgått ute med sykdom. Forventer du å få starte kampen i morgen? Jeg vil ikke si at jeg forventer å starte kampen, det vil jeg ikke si. Men altså, nå har det vært, de siste kampene har ikke vært med så mye, så gutta har gjort det bra, så det er egentlig lave forhåpninger, men jeg håper i hvert fall å være med i diskusjonen. Det gjør jeg. Hei, Frode Kippe. Kommer fra Kanari TV. Viktig kamp mot Fredrikstad i morgen. Lurer på om du har tenkt å holde armene inn til kroppen og kanskje ikke være så aggressiv med armbruken din i morgen? Nei, jeg bruker alltid mye armer, så det kommer jeg til å gjøre i morgen også. Så er det egentlig ikke dommeren blåser, så går det bra. Hei, Spen. Kommer fra Kanari TV. Lurer på om du regner med å starte kampen i morgen? Ja, regner med det. Starter og fullfører og tar ferie med smil. Hva skal du gjøre i ferien? Jeg skal til Danmark. Drekke? Legoland. Nå holdt jeg på å kommentere ferdig pakke, men jeg skal la være å gjøre det. Jeg har allerede gjort det, men jeg stortrives i rollen, da. Jeg gjør det. Ferdig pakke, ja. Ja, jeg stortrives. Møter som sagt Fredrikstad i morgen. Fredrikstad har ikke vunnet på hjemmebane i toppserien siden 1984, og presset begynner vel å bli ganske stort på skuldrene dem. Så er det noe fare for at dere undervurderer Fredrikstad i morgen? Nei, det er ikke noe fare for, men det er litt skummelt at de ikke har vinn hjemme nå, det er det. Men, en gang så må det jo skje. Ja, det er noe som sier at det skal, en gang skal skje, da, men det skjer jo ikke i morgen. For vi er i veldig god form, og skårer mye mål, og vi kommer til å score flere Fredrikstad i morgen, så det er i boks. Fornøyd med at fotballforbundet satte et endelig punktum på saken med hjemmekamp her på Åråsen i kvartfinalen i cupen? Ja, jeg var aldri i tvil, det. Altså, Rosborg kan godt si at de har hatt hardere reisebelastning, men da skjønner de ikke kartet, det norske kartet, tror jeg.